Jag skriver också lite sådana texter där en sättning plötsligt handlar om det och så snackar om något annat nästa gång. Och så det, jag prövar att inte vara allt för liksom... Utleverande där, eller? Ja, allt för tydlig. Men alltså... Men du lager väldigt mycket musik då. Är det lager du låter hvor du utleverer och så bara scrapper du det? Ja. Jo, nej, och det är ju... Eller... Jag må av og til redigere sanger och sånt. Ta vekk den linjen och sånt. Ja. Du må jo hele tiden... Jeg har jo blitt mye mer... Det er litt dumt da. Jeg har blitt litt mer opp... Jeg har mer å ta ansvar for. Så jeg må jo passe litt mer på enn før. Hva legger du i det? Nei, at altså, når du er i studio og sånt, så kan jo du på en måte... Fordi at... Så du kan ende opp med å si ting du ikke står for etterpå. Det er jo litt som å være på fylla. Det er jo litt sånn at du sier, du kommer inn i karakter, og så sier du noe jævlig drøye greier. Ja. Og det trenger ikke engang å være sånn utleverende og liksom om privatliv og sånn, men du sier jo av og til ting som du kanskje ikke har lyst til å stå for sånn 15 år etterpå. Eller liksom. Ja. Og jeg har mye mer på en måte... Jeg har de siste 10 årene så har jeg mye mer tenkt på sånne ting enn før det. Før så var det så spesielt å være i studio og få stemmen sin tatt opp at du tenkte at eller liksom, det var dette er verdt å gjøre uansett, eller liksom dette, nå fikk jeg sjansen, nå har jeg spilt inn, nå har vi en sang, dette er det. Men man blir jo mye mer selektiv etter hvert. Mister man litt den der spontaniteten av å bli så... Nei, spontaniteten er jo der i studio, men du mister den når du tar den vekk. Ja. Eller liksom når... nei, det er ikke sånn at jeg redigerer meg selv før jeg gjør det, men jeg gjør det, eller liksom jeg prøver å passe litt på at... Grunnen til å spørre er jo ofte fordi at de låtene som blir, jeg føler hver gang noen har hatt en låt som har gått jævlig bra, og så blir man spørt om prosessen, og så var det sånn, nei, det var bare, tok en halvtime, og så ble det en smash. Og at de gangene folk liksom skal drive og pirke form i en låt, så mister man den der følelsen eller godflyten som var i det det bare kom. Ja, jeg tror det, og i et liksom forskjellige typer sanger da. Noen sanger tar lang tid å lage, men og er gode fordi at det eller liksom jeg tror ikke Kendrick Lamar bruker kort tid på Nei. På en måte lage sangene og sånn, men det tar jo kort tid å bare komme på med ideen, eller liksom og jeg tror best musikken er når du greier å kombinere en eller annen sånn musikalsk frihet og liksom impulsivitet som oppstår i studio, og så du liksom klarer å beholde det, selv om du har lyst til å skrive teksten bedre, eller hva du har lyst til å gjøre, eller liksom gjøre tema på sangen bedre, eller liksom mer grundig. Men noen sanger er jo impulsive, og noen er jo gjennomtenkte. Jeg føler du har en god blad. Jeg føler ja, det, du har veldig to delte. Noen sanger er jo bare rett, eller liksom, er jo kjapp å lage, liksom. Nå er det jo... Kommer denne kjenningsmelodien nå? Nå kommer din... Okay, vi starter med din stemme. Vi begynner der, da. Hvorfor spurte du aldri om å låne den? Nei, det er et godt spørsmål. Jo, men det, vi har jo snakket om det. Hvorfor har ikke du spurt om dette? Du kunne bare spurt. Ja, det er et godt spørsmål. Ja, men spesielt også, liksom sånn... Du er jo opptatt av sånne ting. Ja. Og det er helt greit, liksom. Jeg tror, jeg skal være helt ærlig, så noen ganger så glemmer jeg hvor stor outreach det er. Sånn som når jeg startet en liten podcast for det på en måte som fortsatt i hodet mitt da var for noen venner på en måte, eller sånn på en så lite skala, og så glemmer man at
at det når ut til masse mennesker og sånn, og det var jo litt sånn som jeg skrev til deg da, at jeg hadde jo liksom, jeg produserte jo da podcast via moderne media, og hadde liksom fylt ut tonopapirer og gjort alt riktig. Så det var en sånn, når du sendte den meldingen, så var det sånn, ja nei, det har jeg ikke gjort. Og det, altså, du er opptatt av liksom, på en måte, kutyme og sånn der. Jeg synes det var rart at du ikke hadde tenkt på det. Ja, det synes jo, obviously, jeg også. Ja, ja. Men det er jo all good. Jeg reagerte vel akkurat sånn som jeg reagerer på å få det spørsmålet for andre gang. Reagerte jeg vel akkurat på samme. Det var ikke meningen å sette deg helt ut. Nei. Men jeg bare tenkte, shit, hvor tid kommer frihet når du ser på, liksom, så kommer jo musikken. Nei. Men dere sitter jo bare og snakker. Ja, det er jo litt den der måten jeg starter den podcasten her. Fordi at med nordmenn generelt, hvis jeg sier sånn, nå starter vi, ja, ja, så endrer tonen og stemningen seg i rommet. Da går det fra en god dialog til å bli den viben fra vårt forrige intervju, at det blir sånn, ok, nå skal jeg få et spørsmål, skal jeg svare? Mm. Sånn at det er vel egentlig den strategien. Så vi gjør det i etterkant. Ja. Ja. Men ja, nei, det er ikke så lenge siden jeg snakket om det sist, den der, at jeg har sånn, jeg tror det er sånn tre historier i livet mitt, hvor jeg har blitt kålet ut på den måten, hvor jeg har blitt sånn, det første gangen var når jeg gikk på barneskolen og ikke hadde lyst til å bli med på tur, så jeg sa, løy til læreren og så sa at jeg skulle være hos besteforeldrene mine, og så ble jeg ferska i det. Det var liksom forrige gang, når du sendte den meldingen, så satt jeg kjent på, ah, det er den samme følelsen som jeg var 10 år, og ble ferska i det greiene. Studieinspektøren kommer. Ja. Hva faen? I disse dager da, så er det jo veldig sånn, ikke sant? Karpa har hatt 10 ganger spektrum, Stig hadde akkurat spektrum, og sånn som jeg nevnte litt i sted, så hadde jo du booket spektrum, og så valgte du å avlyse spektrum. Mm. Hva var liksom historien der? Ja, nei, det var jo det at jeg hadde en skilsmisse på gang. Så det var egentlig vi skulle spille i april, tror jeg. Og så gikk det ganske, ja, det var ganske kaotisk på hjemmebane, og jeg hadde en nyfødt unge, eller spedbarn hjemme. Og så var det litt det at fremover til spektrum, så da hadde jo liksom ikke noen ny musikk på gang, så vi kunne jo på en måte, vi kunne jo stresset masse og fått det til, på en måte. Men det var egentlig mest det å prøve å heller ta vare på seg selv. Jeg hadde også begynt å jobbe med et nytt management og begynte å jobbe med Made akkurat da. Så det var jo litt det at de kom inn, og så tenkte vi, vet du hva? Jeg har jo aldri, eller min eneste grunn til å gjøre spektrum etter hvert ble jo litt sånn at nå har jeg sagt at jeg skal gjøre det, og så er jeg ikke egentlig en person som liker sånn her tanken på å ikke gjøre det du har sagt du skal gjøre. Så, men når det var eneste argumentet egentlig for å gjøre det. Fordi at det ble jo veldig mye som en sånn slags svær bursdagsfest uten noe bursdagsbarnevare. Uten noe musikk, eller liksom timing-messig, så ble det litt feil, liksom. For jeg tenkte litt på det nå, når Mysti avlyste sentrumscene av personlige årsaker, da. Og hun liksom fortalte om hvorfor hun gjorde det og sånn når hun sa det. Mm. Så tenkte jeg sånn, shit, så fett at hun, altså det er kjipt at det skjedde, men så kult at hun liksom, vet du hva, det, fordi akkurat av de samme grunnene som du sier, at man kjenner at man putter seg inn i en situasjon, og så må man på
på en måte, fordi man har sagt det. Og så tenkte jeg, følte du der og da at du kunne være ærlig om hvorfor? For at det ble jo en sånn snakkes, fordi det på en måte... Nei, jeg kunne jo egentlig ikke det, fordi at jeg ikke har lyst til å sette ut en story om at... jeg skal skille meg, holdt på å si. Eller, altså, ja. Det var det som var greien da, liksom. Så, ja. Så for meg så ble det bare sånn at, konserten er avlyst. Ja. Men det er det som er liksom problemet med liksom å verne om, eller liksom å verne om privatlivet og prøve å ikke åpne opp den døren for mye. Jo mindre informasjon man gir folk, jo mer historier lager folk, at ja, det jo, på en måte... Det var jo liksom sånn... Eller, jeg møtte jo en eller annen fyr som på byen bare sånn, du har ikke solgt billetter. Men altså, vi hadde jo solgt over 3000 billetter, liksom, så vi hadde jo... Det hadde ikke vært tomt. Vi hadde jo mange nok måneder igjen til å gjøre det, på en måte. Men det var 3-4 måneder igjen, liksom. Så, men du kan jo ikke kontrollere hva folk tror eller snakker om eller går ut ifra, liksom. Og det er jo liksom litt irriterende. Men, ja. Men det er jo en... Det er jo en del av det å bli snakket om, eller liksom, det er jo en del av artistlivet som du aldri kan forberede deg på en måte, men som du må forholde deg til. Og det er jo veldig vanskelig, men det er jo en stor del av utfordringen, på en måte. Hvor mye bryr du deg om litt for mye, altså. Ja. Litt for mye. Ja, men for der også føler jeg at du er så... Ja, men blir fucking irritert. Du blir irritert, liksom, over en... navnet mitt er jo navnet mitt, sant? Ja. Det er ikke... Det er ikke karakteren. Nei, så det blir jo liksom... Men samtidig så er du ekstremt kompromissløs på kunstnerisk uttrykk, og du... Ikke sant? Du oser jo av veldig mye av det du gjør, sånn, jeg bryr meg ikke, og du pusher jo på en måte, du har flyttet en del grenser, spesielt i norsk rap, med liksom alt fra, jeg holdt på å si, ballettdansing til bolleklipp, til brudekjole på øya, til, som på en veldig god måte, men samtidig, du har jo satt deg mange ganger i posisjoner hvor, prate begynner, da, så det er en sånn der... Jeg liker å få folk til å snakke, men det er jo en sånn dobbeltsidig greie, da, fordi at jeg har jo lært etter hvert at jeg er en ganske følsom person, eller liksom sånn... Altså, kunstnere er jo ganske følsomme, de er jo opptatt av hva som blir sagt, og det hadde vært greit hvis du på en måte kunne skru det av, men greien er jo at liksom... Enten så må du slutte, og da slutter folk å snakke, og det er jo helt greit. Men hvis du skal drive på med det, så må du på en måte finne en eller annen måte å bare akseptere at ikke alle kommer til å hverken like deg eller å forstå hva faen som skjer. Og jeg vet ikke. Nei, det er bare en del av pakken at... det er mange oppfatninger der ute. Det hadde jo vært en løgn å si at jeg absolutt ikke bryr meg om hva folk sier, liksom. Men det er jo forskjell på å bli irritert over noe, og la det styre på en måte hva musikk du lager, eller hva du velger å gjøre som kunstnerisk, altså. Nå er det jo helt klart at du ikke lar det, eller sånn, når jeg hører på musikken nå, så følte jeg at det her er det er deg deg i studio, og det er leken, men følte du det, har du liksom følt det noen gang at når du lager musikk, at nå blir jeg bare styrt av
Altså, ref det der å bukke spektrum, og så kjenne på det der at nå... Nei, kanskje ikke det å lage musikk, men du føler jo hele tiden på... eller liksom, du er jo i en musikkbransje. Det er jo... Alle skal jo gjøre det samme. Og alle... Eller liksom... det er jo en forventning om at du skal være med på det som... Enten det som er en suksessoppskrift som andre har lagd, eller som du selv har lagd. Og det er jo noe å passe seg for, liksom. Og ikke bare gjøre det samme hele tiden. Når følte du at du fant liksom ditt uttrykk? Når landet det liksom? Fordi nå kjennes det ut som du... Eller, altså, på forrige, men kanskje spesielt denne her, så føler jeg at det bare... Jeg føler at jeg bare er i studio med deg, og du har det gøy, og du har noen gjester, og det er... Det kjennes så effortless ut, da. Og så kjennes det ut som det ikke er noe tiltenkt noe... Denne låta skal bli sånn, eller den skal gå sånn, at det denne skal bare... Denne bladen er jo veldig lite sånn. Ja. Her er det bare... bare... Ja. Ikke singler. Ja. Bare album. Men nei, jeg tror på en måte at jeg fant liksom den planen som heter Du betyr meg fra 2011. Så føler jeg liksom at det er der er liksom min, der blir jeg liksom meg selv på en måte, føler jeg. For der er det en blanding av liksom jeg får inn mer som poet poesi og en slags norsk rap-poesi som ikke, jeg føler ikke egentlig var gjort før. Og så lydmessig også, liksom, hvordan vokalene er, og hvordan produksjonen er veldig variert, men det er liksom litt sånn indie, en eller annen indie-vibe på rap-musikken. At det, jeg vet faen, jeg føler den der og ja, det er egentlig der jeg begynner å finne meg selv. Du har jo vært egenartig hele tiden, det synes jeg. Ja, men at det liksom, at det er mer enn bare rapmusikk som du kanskje har hørt fra et annet sted, eller liksom, men jeg føler på en måte at den en sånn ordentlig særegen lokal greie, annet enn at jeg er særegen oppå en beat som høres ut som han er fra New York eller LA eller Atlanta eller Houston eller et eller annet sånt, men jeg føler også at produksjonen på en måte begynte å bli veldig noe andre folk ikke holder på, eller liksom ja, noe særegent meg da. Og jeg tror også at den variasjonen som den platen har, den er noe som er særegent meg. Og som jeg på en måte egentlig er litt inne på den nye platen min. Så at du hørte på låtene i går, liksom? Jeg hørte ganske langt tilbake. Jeg hørte vel halve katalogen, på en måte. Så langt tilbake hvor det kjentes ut som en annen person. Men, men jeg satt og tenkte på at jeg får litt samme følelsen av deg som jeg får av The Streets, eller Mike Skinner, fordi han kjennes det ut som jeg er på fylla med han, på en måte. Han bare er en britisk fyr, han er seg selv. Veldig den. Ja, han er veldig sånn muntlig, da. Ja. Muntlig i stil. Men jeg føler litt det samme med deg også, at det er det å høre på deg føles det som å henge med deg, på en måte. Og da er det jo på en måte... Da har man jo fått til noe musikals, da. Jeg tror at jeg er opptatt, i hvert fall til tider, veldig opptatt av en sånn lignende muntlig fortellertradisjon som han også driver med, liksom. Selv om vi rapper på helt forskjellig måte, liksom. Ja. Men noe av det som jeg liker med han er jo det at det høres ut som å sitte på puben med en som snakker, liksom. Ja. Og det... Og det er noe litt sånn poetisk idé, eller liksom
som jeg og kommer innom stadig, tror jeg. Det tror jeg du er helt rett i. Etter den spektrum skilsmiss, eller at du var midt i en skilsmisse og sånn, så tok du en liten pause, og så kom det noen eper som føltes ut som det var veldig... Det er sånn mixtapes på en måte. Jo, ja, men, men det kjentes veldig lekent, og det kjentes litt ut, og nå bare prosjekterer jeg masse på deg, så du får svare ettersom, men det bare kjentes ut som det er litt sånn back to basic, litt leke, litt lage musikk og sånn. Ja. Og så kom det... Jeg er veldig uten tanke på på en måte å gi ut et prosjekt, eller liksom gi ut en plate, da, som ja. Eller liksom et album. Hvilken funksjon hadde de slippene sånn for deg, sånn musikkmessig, progresjonsmessig? Nei, egentlig bare for liksom at booking og folk skal være med. Ja. 100%. 100%. Altså det bare, nei, de ga vi bare ut fordi at vi hadde spillejobber. Ja. Jeg hadde jo ikke på en måte noen sånn ambisjon i det hele tatt om det. Og det var ja, men altså når du er artist så forventer folk liksom at det skal komme musikk, det skal komme plater, men rent sånn kvalitetsmessig så jeg har jo ikke tid til å gi ut en plate i året liksom, eller sånn her jeg trenger mye mer tid enn det for å liksom sitte og finne ut hva jeg synes er verdt, eller liksom hva jeg kan gjøre til noe som jeg liker veldig godt, liksom. Eller som, noe som skiller seg ut. Jeg tror jo at på en måte ja, jeg tror jo at jeg tror jo på å bruke mye lengre tid, da. Men sånn loading 1 og 2 er jo på en måte bare meg som prøver å være med på utgivelsesrutinene til en platebransje. Ja. Og til... Ja. For jeg har lyst til å tjene penger, så jeg sier ja til konserter, sant? Ja. Men de blir jo gjerne solgt inn... De blir jo gjerne solgt inn med at ja, han kommer med en plate da og da. For da har jeg sagt ja, sånn at ja, det kommer en plate, ja, det kommer. Og så plutselig finner du ut, shit, jeg må gi det ut. Så... Men føler du ikke, ja, for dem... Så de ser jo, loading 1 og 2 er jo på en måte liksom sånn resultat av at, ok, nå har du disse gigsene, eller du har, vi må ta og gi ut noe musikk, og så har jeg masse sanger i studio, for det er ikke sånn at jeg slutter å lage musikk, men... Men, du er vel heller det motsatte, kanskje? Ja, nei, altså, det kommer jo ideer, og det er ikke alltid alle perioder jeg er i studio og spiller inn så jævlig mye, men det er jo alltid ideer og skisser og ting å ta av, liksom. Så det er jo grunnen til at de er på en måte ikke sånn veldig sånn gjennomarbeidet sånn sett, og at det bare er litt sånn tilfeldig vibes, liksom. Ja, men det er for så vidt det jeg tenkte når det kom. Ja, ja. Og det er jo kult. Men det er også litt sånn, det er morsomt det der at du føler at du må slippe musikk. For jeg tror jo ikke det er sånn at, jeg bare tenker sånn, hvis jeg skulle kjøpe billett til en Lars Vaular spillejobb nå, så er det ikke viktig, jeg tror ikke det er så mange av de som går på konsert med deg nå, som tenker at det er dritviktig at du slapp en EP i sommer. Katalogen din er jo det er ikke publikum liksom. Nei, det er akkurat det at det er liksom mellom folk som er avhengig at du er men folk vil jo kjøpe billetter uansett at det er en sånn der det er kanskje litt sånn utdatert mellom ledd da. Men jeg er jo egentlig litt spent på hvordan jeg i det hele tatt alt det her fungerer nå etter pandemien, for jeg har jo liksom ikke gitt ut musikk eller egentlig spilt konserter siden 2019. Hvordan har det løpet du har hatt i år vært da? Vi spilte jo konserter i sommer, men det var jo liksom det var jo konserter som jeg egentlig skulle spilt i 2020. Så det, de også har, eller de har jo liksom gjort for å bli ferdig med 2020 på en måte, og så kan jo, eller og der har jo jeg hatt mye ny musikk, men jeg har ikke spilt den musikken på de konsertene, så og det er liksom waste
og bare fylle hele konserten med ny musikk når det er ingen som har hørt den. Eller liksom, det er litt risky, risky business. Men jeg gleder meg veldig til å liksom komme ut i januar og se hvordan verden er der ute. For jeg føler jo veldig, ja, det er mye som har endret seg. Eller 3-4 år i musikkbransjen er ganske lenge. Ja, det er noen lysår, og nå har vi fått, altså, TikTok har fått, i tillegg. Du har karriere som har startet og sluttet på den tiden. Ja, det var veldig gøy når vi gjorde Ruller Hardt første året, og du hadde halve line-upen hadde blået under ja, pandemien. Ja, sant. Sånn at det var bare, alt var tall på skjerm, og ikke, ingen hadde spilt live før, og det var en sånn merkelig, ja, det blir litt tidskapsel. Gøy, det blir veldig gøy. For jeg kan jo spille konserter. Så ja, det blir veldig gøy å vise igjen. Nå høres det ut som jeg har fått oppheng i det spektrumsgreiene, men hva er grunnen? Du har tenkt lenge på det. På ekte dette intervjuet har jeg jo tenkt på. Ja, ja. Ja, det er vel 7 år da. men og vi kommer ikke til å gå innom halvparten en gang. For det, ja. Da kan jeg og Lars ta oss en kaffe en dag i stedet for, så kan jeg spørre alt jeg lurer på. Komme tilbake og senere. Men hva er grunnen til at du liksom, fordi du gjorde jo Sentrum Scene på forrige, og du gjør Sentrum Scene nå, føler du at den der, nå har det jo blitt en wave på en måte med Spektrum, nå er det jo folk, nå er det plutselig lavterskel. Altså, for å være helt ærlig, jeg tenkte jo at nå har jeg avlyst at jeg kommer aldri til å spille i Spektrum. Nei. Men jeg skal aldri si aldri. Men Spektrum også har veldig den funksjonen at det handler jo også veldig om å vise. Det er tilbake til det du sa i sted, med å slippe jeg de epene. Jeg synes jo det var en dårlig idé i fucking begynnelsen, liksom. Ja. Jeg synes jo det. Jeg synes jo at, hvorfor skal jeg, eller liksom, nå har jo de gjort det, hvorfor skal jeg gjøre det? Ja. Men problemet er jo litt at det er jo egentlig ikke så, altså, hvis du skal gjøre det levelet, liksom, så det er jo egentlig ingen andre arenaer. Nei, det er jo Sentrum Scene, og så er neste Spektrum. Det er jo det. Men poenget mitt var i hvert fall at, fordi Spektrum har jo også den, folk bruker det jo som en sånn måte å få festivalgigs på. Ja, ja. At samle mest mulig mennesker, ja, ja, investere i en rig, som de er sånn, bok denne, det koster mye penger. At det har en veldig sånn salgsfunksjon. Ja, ja. Og hvis ikke det er viktig for deg å spille gøy, der, så eller, er det jo liksom ikke en big statement. Men det var litt sånn interessant også, for nå var jeg på Stig sin, ja, og da snakket jeg med Langbein, som jeg kaller han, Petter Wallen, ja, og han bare, ja, det er jo et eller annet, og liksom, litt som du sa da, der, du skal gå etter Karpe, som har gjort det 10 ganger med den sykeste riggen noensinne, ja, ja, og så begynte de å få et snev av mindreverdighetskompleks, han der, faen, skal vi bare bukke masse greier for å prøve å toppe de, at det blir sånn race. At det blir et race. Ja, nei, det er jo, men ja, det er jo lett å bli fanget i en sånn der, det må jeg også gjøre. Ja, eller bli fanget i en sånn oppfatning av at eksplosjonene på scenen, eller liksom alt neonlysene, og liksom, eller liksom at effektene er det viktigste, og at du kan på en måte kjøpe deg bra en altså, ja, at du kan kjøpe en bra performance. Det er jo, ja, jeg er jo litt sånn redd for det da, ja. Og det er jo på en måte det hele denne greia med brudekjolen og at jeg flyr med en brudekjole. Det er jo på en måte liksom en kommentar til at, shit, altså, du trenger liksom ikke en LED-skjerm, eller liksom, du trenger liksom ikke alt det dyreste greiene for å gjøre inntrykk. Og jeg jobber jo på en måte med det som en del av uttrykket mitt, at begrensninger
skapar och möjligheter. Och att det är en, för mig är det liksom en inspiration och motivation i det att pröva göra mycket med lite. Eller att göra stort intryck med lite verkemedel då, på en måte. Och det är ju inte alltid lika lätt att mästra, och så är det inte alltid lika lätt att få till i det hela tatt. Men okej, men då havnar vi akkurat där, för jag kanske trodde att tanken och att du kom till att svara, för då jag bara känner att det säger nog när du då ska släppa nytt album, alltså Vintage Valor, du ska släppa ny skiva. Första singeln din är en politisk kommentar. Det är på något sätt totalt. Jo, men det är liksom totalt självmord. Jo, men lite sån där, jag tänkte när du gjorde det, så tänkte jag, vem andra än Lars kan slippa? Det är ju egentligen en lång tweet låta det, men den får bra med streams, den får traction, och den är jävligt bra, men jag bara tänkte lite den där när du snackar om att möjligheten ligger i begränsningarna. Det var lite det jag tänkte när du slapp den. Att där sitter jag på T-banan och bumpar en låt och syns den är dritfett, men du egentligen, det är narkotwitter bara i låtform. Alltså det är bara, jag vet inte. Ja, jag vet inte hur jag ska med det här en gång, nej, men det bara var liksom mindblowing för mig. Jag vet inte hur jag ska med. Men nej, jag tror att för mig så är där är den historien då. Ja. Eller liksom där jag tänker upp på vad jag kan liksom bidra med som inte de andra folken bidrar med. Och då, det är ju en ting som ingen snackar om. Eller, men som egentligen angår alla liksom, alltså speciellt liksom norsk rap, alltså den norska ruspolitiken är ju, det är en väldigt stor del av vad alla rappar om egentligen, eller liksom vad alla är en del av mer eller mindre liksom. Kostar det dig något att vara, alltså du har ju haft politiska dripp hela vägen och du har ju stilt upp på mycket, allt från du gjorde en sån Noah reklamfilm, du har ju stilt upp för UNICEF. Amnesty, var det? Eller var det med flyktingar? Eller var utkastelsen när du håller en sån där juletale? Ja, riktigt. Ja. Men du har ju haft såna dripp hela tiden, men den här är ju väldigt väldigt konkret och här har du ju varit väldigt aktiv i sociala medier, men kostar det, för folk är ju rädd för att vara politiska i musiken, att det är ju något apropå norsk rap, det är väldigt lite av det, för folk är rädd för. Och nu har ju norsk rap blivit helt kumbayamelord, alla är vänner och ingen, alltså sån, det är inte beef längre för folk tydligtvis alla älskar varandra, men det är en annan diskussion, men kostar det dig något, känner du, och sticker ut hodet? Det kostar, men det, alltså det kostar så mycket, ne? Eller nej, jag vet inte om du liksom har följt att okej, okay, är det stänger det känner du att det stänger dörren eller jag känner ju att folk kanske inte spelar på någon enkla julebord. Ja, nej, alltså politiet, men alltså eventmarknaden är ju på något sätt inte drivet av politisk rap på något sätt. Det eventmarknaden är mer drivet av hits. Men det är drivet av synlighet då. Så alltså shoutout vänstre. Så det, du kan få en att jobba på lite politisk rap också. Men alltså jag, det jag likar med den sangen är ju det att jag faktiskt har något att snacka om. Alltså, vi ska bräcka ner krig mot narkotika. Det är krig mot människor. Folk dör ihop ett tal. Det är ett par bars där som jag nog brukar i diskussioner. Ja, men det är, alltså, för mig så är det mycket mer inspirerande att gå och snacka om den sangen än att snacka om en vibes sång eller liksom vad handlar sangen om, då är det väldigt grejt att kunna se han handlar om ruspolitik, handlar om att
straff ikke hjelper mot avhengighet, og at ja, altså, der har jeg noe konkret å snakke om. Ja. Sånn som når du spurte tidligere om hva er forholdet ditt til intervjuer. Vel, intervjuer er jo bare, jeg synes det er vanskelig å snakke om meg selv, sant? Men jeg liker å snakke, så hvis jeg har noe å snakke om, så er det mye enklere for meg å gjøre intervjuene. Så å ha en sang, eller å liksom vite hva det er vi skal snakke om med den sangen, for eksempel, så er det inspirerende for meg, på en måte. Og det er en mission der, det er en budskap, det er liksom, jeg har en grunn til å være her. Ja. Ja, det føler jeg. Men følte du ikke det før? At du føler at substansen i deg er... Det er av og til du føler at du ikke har noen god grunn til å være det. Jeg er jo veldig selvkritisk da. Ja. Så ja, nei, det er noen ganger jeg føler at shit, fuck. Du gjør jo på en måte jobben for andre å være kritisk til deg på en måte. 100, ja, mange ganger. Men det der er jo et sånn, når jeg gjør intervjuer, så men, er det jo sånn... Men det var mange år før det skjedde da. Men det, det er jo det at for hver sang, for hvert album du gjør ut, så jeg vet faen, jeg vet ikke hvordan andre har det, men du blir jo mer og mer kritisk. Du har ikke lyst til å liksom gjøre det samme. Du har ikke, altså jeg er jo livredd for å på en måte være der uten grunn. Eller liksom men da kan jeg også si hvis jeg blir invitert, hvis jeg kommer ikke på en fest sånn der jeg ikke skal være. Eller liksom, altså, ja. Hvis jeg får en følelse av at det er ikke behov for deg der, så har jeg ikke lyst til å være der. Eller, men liksom, samtidig så har jeg lyst til å lansere intervjuserien hvor feil rapper møter opp. Ja, hvis det hadde vært gøy å ha deg et intervju hvor du ikke skal være. Ja, ja. Det hadde jo sikkert vært et bedre intervju også, så det var bare en interessant analogi. Si fra hvis du trenger noen sånn intro-sang. Når jeg hørte på nye skiva, så for en ting så er jo at når du har holdt på lenge og har et naturlig behov for å gjøre noe nytt, gjøre noe spennende, så er det jo mange av, og nå blir jeg veldig hiphop-karen da, men at folk beveger seg litt bort fra rap som format, at man utforsker andre, og du også har jo vært innom mye, men det er litt sånn, innimellom så kan jeg synes det er surt at når folk er på sitt absolutt beste som rapper, så får jeg ikke høre så mye rapping, og det synes jeg var veldig deilig på dette albumet, at jo, det er noen gode pop, eller jeg vil ikke kalle det pop-låter, men ja, uten å klassifisere, men gode jeg, altså, liksom. Jeg er helt komfortabel med pop som en label, men ja. Ja. Jo, men, altså, men gode pop-låter, men samtidig så var det en del låter hvor jeg bare, ja, det var bare veldig behagelig å høre deg rappe og være god til å rappe, og du, ikke sant? Og at jeg bare, det er kanskje mer den frykten jeg har innimellom, at du bare, vet du, jeg er ferdig med rap, nå skal jeg... At du drar en Lil Wayne og skal skate og spille gitar i stedet for å være... Ja, nei, jeg passer meg veldig for den der. Fordi at... jeg har jo alltid likt liksom, artister som er åpen og utfordrer sjangre og alt det, og prøver å liksom ikke lage standard rapmusikk, liksom. Men enda så må liksom... Ja, du må på en måte også klare å beholde de produksjonene som, eller velge produksjonen og velge musikk som gir deg anledning til å rappe og bruke, hva skal jeg si, bruke ordene og bruke de tingene du er god på da, liksom. Ja. Men det er jo en sånn balansegang mellom å prøve å finne nye veier, men samtidig beholde det som er interessant med deg selv. Og det du har jobbet med på å bli god på. Ja, men jeg tror at jeg siste årene har blitt ganske komfortabel med, mye mer komfortabel med liksom at jeg har noen verktøy, eller liksom at, ja, hvilket verktøy jeg har som jeg liker best og som jeg på en måte kan ta frem da. Det er jo noen verktøy som jeg ikke jeg tar frem igjen. Eller liksom sånn, som?
ja, altså sånn nei, jeg vet faen, nei. Ja, nei, sånn irriterende, catchy refrenger. Sånn, altså, jeg burde jo på en måte vært med. Jage de. Jeg burde vært med kynisk og liksom, ja. Og jeg har gått for, jeg kan jo lage en 120 BPM, 126 BPM banger med et catchy, catchy, repeterende refreng. Det hadde jo vært, det hadde jo vært smart, på en måte. Du kan jo turnere livet ut på de bangerne du allerede, eller? Du kan, ja, du kan, kanskje du kan det. Jeg vet ikke. Det er jo, ja, nei. Jo, du kan jo sikkert det. Jeg er jo som konsumer, er jo ikke interessert i å høre deg replikere nei, en tidligere banger. Nei. Jeg synes jo det er mye mer spennende den skiva her og forrige, og det kjentes også ut som på forrige album at par av de låtene som ble smashes var av samme intensjon, samme lekenheten og samme kompromissløsheten. Og det er jo litt det der som jeg snakker med en del yngre artister også, at hvis du liksom bare gjør konsekvent en greie og blir god på det, så får man en hit i ny og ned, ja, ja. Og så kan du turnere 2 år, 3 år til på den låta til neste gang du by accident får en låt som setter seg. Ja, nei, jeg tror det er den beste måten å gjøre det på, å bare lage det som faller inn, og så ja, så dukker det liksom opp noe mer sånn brett inni der liksom. Men hva motiverer deg til å lage album nå? Du sa at du trenger god tid. Hva er det som må falle på plass for deg, for at du er sånn, ah, nå har jeg et album. Altså, begynner du å jobbe mot et album, eller er det mer sånn du jobber med musikk, og så blir det et album når et eller annet faller på plass? Ja, det er litt, litt sånn her og der. Men nå har jeg jobbet med Geir Øyvind Hvidsten på dette albumet. Han har produsert alle sangene. Og meg og han har liksom, vi begynte jo egentlig å spille inn i 2020. Og da var det liksom en sånn god periode der det virkelig ikke var noen deadlines eller liksom ting å rekke eller ikke noe sånn. Det er vel den linja du har sånn at du spiller tennis eller squash eller noe, husker jeg ikke noe parafrase jeg har vilt. Åja, nei, paddel. Paddel? Ja, det er spiller. Jeg har ikke kommet på paddel. Men ja, det, den tiden der liksom, så følte jeg liksom, ok, nå er det på tide å lage et album, for nå har du liksom god tid og kan, det er jo også noen rare sånne psykologiske knapper som skal skrus av på inn i hodet, men da tenker jeg sånn, ok, jeg har ingenting å rekke, nå har jeg tid til å leke, og følte liksom sånn en deilig frigjørende kreativitet. Og det å finne liksom flere produksjoner sammen med Geir som jeg føler liksom snakker litt sammen, og for meg har jo det ofte noe å si. Hvis det er liksom enten beats eller måter å rappe på, eller liksom, altså jeg leter etter litt sånn ting som jeg føler kan sitte sammen etter hverandre som sanger liksom i et verk. Men så kommer det an på, eller liksom når et album skal ut. Så nu, vi kunne jo gjort ferdig den skiven det året, eller liksom våren etterpå, men da ble jo det at det er ikke noen poeng å gi ut et album nå når vi ikke kan spille på, eller gjøre en turné på det, sånn liksom, fordi at når du har brukt såpass lang tid på, og brukt mye energi og tanke på noe, så har ikke du lyst til å liksom bare blåser det vekk, og så er det bare, var det bare sånn korona, 15 personer på stoler, type spille konserter. Du har ikke lyst til å liksom kaste Nei. Vekk arbeidet ditt på det. Så da blir det at, ok, vi kuler med å gjøre ferdig disse skissene. For da er albumet jo på en måte bare sånn 50% ferdig.
vi venter til det på en måte er forutsigbart, og at vi kan spille konserter og sånn. Og så kommer det til det at når du liksom ser at ok, nå kan vi sette en turné og sånn, så er det jævlig vanskelig å gjøre ting ferdig. Så det tar jo plutselig det mye lengre tid enn du tenker, liksom. Eller, og da, ja. Og da plutselig har det gått, har det gått 3 år, liksom. Men ja. Men føler du at du er nødt til å ha en deadline? For det er litt sånn... Deadlines er jævlig tricky, da. Det som til så gjør det at du liksom blir så stresset at du ikke gjør det ordentlig, eller... Men du må jo bli ferdig, eller liksom, de har jo en funksjon også. Mm. Men jeg tror at det er en del ting som er viktig å bare ha liksom bestemt før det der tidspresset kommer, da. Men la oss snu på det, hva gjorde at du følte at det albumet her var ferdig, at nå? Nei, det er jo bare, altså du er jo aldri helt sikker på om det er ferdig eller ikke, det er jo det. Men nå du velger jo, du tar valg, og så må du være fornøyd med det valget. Men altså, jeg kunne jo holdt på i all evighet. Det er derfor, ja, det er det jeg mener, at det er jo digga turnéen her. Det er derfor kan jeg drive og remasterer sangene og albumet, og laster opp nye versjoner. Og, altså liksom, det er jo fordi at han har det privilegiet, og er en sånn... skrue, holdt jeg på å si. Men, og det hadde jo jeg holdt på med hvis... hvis du var Kanye. Hvis jeg var helt fucking crazy. Men hadde skiva kommet nå, hadde det ikke vært for at turnéen var satt? Nei, sant, han hadde jo ikke. Nei. Eller, nei, men det er sånne ting da. Du må jo... Men det er det som er bra. Ja. Du kan jo ikke bare leve inn i din egen boble. Du må jo forholde deg til omverden og de reglene som er der. Og der føler jeg på et eller annet nivå at du i mye høyere grad enn veldig mange andre kunne ha levd i den bobla ganske lenge. Ja, ja, alt for lenge. Ja. Fordi at motivasjonen er jo først og fremst å liksom utforske noe for sin egen del. Eller liksom, ja, jeg liker, eller altså, ja. Selve kunsten av det er jo liksom bare for seg selv, eller bare for meg selv. Men så er det et eller annet sånn konkurranseinstinkt som gjør at eller, og penger, altså det er andre ting du har lyst til å få til, liksom. Du må gi ut ting. Men i utgangspunktet så er det kunne jo vært nok for meg å bare være i studio og leke der og utfordre seg selv. Ja, altså når du har den katalogen du har, så kan man jo på en måte kjøre postkirobygget og bare spille de gode gamle låtene. Ja, men, det, ut, men jeg liksom. Tror det er det som er greien, at jeg gidder jo ikke spille konserter der du må spille de samme sangene om igjen og om igjen. Så noe av motivasjonen er jo det å ha nye sanger å spille på konserten for å gjøre det gøy, liksom. Eller for at alle skal ha det gøy. Men når du snakker om konkurranseinstinktet ditt, hvilke liksom artister eller norske rappere får Lars Vaular til å tenke, uff, nå har jeg lyst til å gjøre noe, eller nå må jeg i studio, eller nå har jeg beviset. Det er jo hvem som helst. Ja. Det er han der F.Y. Stacks. Altså, det er hvem som helst, egentlig. Det er... Yeah. Men nå, har du noen sånne eksempler, har du noen sånne øyeblikk hvor du bare, oh shit, nå har jeg lyst til å vise hva de har glemt meg på. Har du et ludicrous øyeblikk hvor at folk må ikke glemme? Ja, jeg tror ikke det, ja, de har jeg hele tiden, altså. Sånn, hver gang jeg åpner Instagram ser jeg noe, blir misunnelig. Så, men det var ikke så lenge. Nei, altså du blir jo inspirert av å se folk, altså du blir jo inspirert av å se Karpe og se Stig og Arif og alle sammen egentlig, som på en måte gjør store scener og masse scenografi og sånn. Det er jo inspirerende og du har jo lyst til å gjøre kanskje ikke akkurat det, men å bare gjøre noe, liksom. Og
jeg tror at det er noe av det, eller liksom det konkurranseelementet som er i rapmusikk, er jo på en måte noe av det som gjorde det til det jeg hadde lyst til å bruke hele livet mitt på. Fordi at det, en ting er liksom tekster, og at jeg synes det var gøy å skrive tekster, sånn, men den andre delen av det er jo det at det er på en måte litt som en sport også, liksom. Som egentlig hadde jo lyst til å bli verdens beste fotballspiller, men jeg skjønte at det ikke funket, så, og at her var det liksom en slags konkurranse, men også noe mer enn en konkurranse som er basert på liksom håndfaste resultater. Det er en konkurranse som har noe sånn litt svevende og udefinerbart, der du skal liksom beskrive følelser og livet, og lage på en måte øyeblikk, og liksom, ja. Det, så når jeg ser folk lage store øyeblikk som betyr mye for mange mennesker, så tenker jo jeg sånn, shit, jeg har jo lyst til å, eller dette kan jo jeg gjøre, eller, ja. Eller liksom, jeg må komme meg ut på scenen. Men jeg føler også at når du er featuring artist, det er da jeg hører den der, der at hvis du driver, hvis vi skal kalle det rap en sport da, så til vanlig så er det, jeg vet hva faen, er kunstløp som er vanskelig å at det bedømmes på en annen måte. Men når jeg hører deg gjøre featuring, så det er da jeg tenker at du går 100 meter på skøyter, på en måte. Det er da, det er når jeg hører deg på Tøyenholding, eller når Tommy har lurt deg på 48 prosjekter, at det er sånn, oh snap. Ja, det er noen ganger, men noen ganger føler jeg at jeg liksom stresser, eller sliter litt med å på en måte stille meg inn. Sånn, det er noen, men med Tommy så er det ofte, der er jo liksom, det er jo som å være i mitt studio på en måte. Eller liksom, der er jo det bare helt tilfeldig nesten hva jeg gjør. Ja. Der er jo det så avslappet. Sånn, det er så avslappet at vi ikke får alle låtene. Ja, nei, altså, der kan jo det dukke opp en låt som jeg ikke har anelse om hva jeg har sagt på i det her. Denne ene med Josef og Jonas i fjor er jo sånn, jeg bare, wow, shit. Ja. Hva er det de sier? Ja, apropos interlåta på denne podcasten, det var jo plutselig mitt Abidase-intervju var samplet på en av de Flues-låtene. Ja, sant. Så jeg tenkte, ja, ja. Hvordan følte du deg da? Sant? Hvordan var det for deg? Nei, bæret. Men det var Tommy da, det er en annen ja, positiv. Ja, kunne liksom ikke si så mye. Ikke sant, musikkbransjen er en bransje. Ikke sant, der man skal tjene penger og man skal spille et spill, og så skal man kompromissløs samt, eller sånn, så skal man være seg selv. Hvordan klarer du å liksom ha den balansen? Er det ved å liksom være i en boble, eller distansere seg helt, eller klarer du det? Det er jo på en måte det jeg har valgt, så du må bare stå i det. Men hvordan klarer jeg vet ikke, altså. Jeg prøver å finne ut av det. Ja. Jeg har ikke noe sånn godt svar, egentlig. Jeg synes det er vanskelig spørsmål. Ja, men det er jo, jeg opplever jo også at jeg hadde en samtale med Josef om det, at fordi ta Madcon eller Karpe eller noe sånt, får veldig ofte den der dere må putte på neste generasjon, dere må sørge for at, og dere, ikke sant, det er mye det ansvaret. Mm. Ja, men dere er jo sånn og sånn og sånn. Mm. Og så sa han bare, ja, men faen, hjemme hos meg så prøver jeg å finne ut hvordan jeg skal være pappa. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg skal være meg. Så det er helt sykt å si til meg at det er mitt ansvar å vite hvordan du skal være du, eller hvordan du skal få til. Jeg, ok, jeg har oppnådd det og det, men jeg har ikke funnet ut av det. Ja, nei, jeg synes det er veldig vanskelig, eller sånn med å være forelder, så er det sånn at jeg skulle ønske noen sa til meg at foreldrene våre, de visste jo ikke hva de gjorde i det hele tatt. Eller liksom sånn, jeg har jo, eller, du går rundt med masse dårlig selvfølelse fordi at du tror at du skal vite alt som forelder, liksom. Eller, ja. Sånn, men folk lærer jo bare på jobben, på en måte. Og det er jo litt sånn med
med oss norske rappere, og vi går jo på en måte en helt ny vei, eller vi tråkker opp en ny stil, liksom. Så ja, det er mye å forvente at Madcon skal liksom gjøre alt for deg. De har nok med å gjøre alt for seg selv. Eller, jo, men det er akkurat det. Og de har gjort nok, hva faen? Eller, ja. Liksom, ja. De har jo tråkket opp alle mulige veier. Og bare ble så at jeg tenkte på det der med å finne ut av det der å være foreldre. Det er jo sånn, jeg hadde nylig den samtalen med moren min, og hun bare, hvor jeg bare, jeg hadde akkurat det du sa. Hvorfor latet du som du visste hva du drev med? Jeg tror ikke jeg latet så, en gang. Eller det er jo hele jobben, det er å late som at du må... Ja. Ja, for jeg bare også innså... De forventer jo at du skal vite det, så du må jo late litt. Ja, ungen, eller, ja. Sånn, ja. Du forventet jo at hun skulle vite det, eller liksom... Jo, men jeg bare følte at jeg på et eller annet tidspunkt... Når du så på henne sånn... Ja, men jeg bare satt og tenkte at jeg har kjent på det der at når kommer det punktet hvor jeg vet og sånne ting funker, og at jeg bare er voksen, og så bare innser du det akkurat det der, at åja, nei, jeg bare er sånn clueless. Ja, men det er den gamle greien om å være i øyeblikket og alt det der. Men så sier du også at du må planlegge langt i forveien. Så ja, det er vanskelig. Du skal være mange steder samtidig. Apropos planlegge. For jeg har brukt, jeg til veldig mange artister, høres ut som jeg er noen sånn orakel for andre rappere, men du er et godt eksempel på, eller jeg har brukt deg som eksempel, med sånn det der med å ha en skive klar, at tidligere i karrieren når du slapp hyppere, ja, så var det veldig sånn, det som kommer nå, den skiva har du sittet på et år, og det var veldig planlagt, og for God's sake, du lærte deg å danse til og med, det synes jeg har ikke kommet over det enda, det må jeg bare si, at jeg trykker play, og så plutselig driver du med noen moves, og jeg innser at du har tatt dansetimen. Jeg er fortsatt helt sjukk av det. Men, ja, men det var 3,5 måneder, eller kanskje 4 måneder, dansing. Eller dansetimen. Ja, men det fortsatt sier mye. Her folk møter ikke opp i studio på 4,5 måneder, sånn at... Ja, nei. Du har jo på en måte bygd en karriere på mange måter med å ha mange planer, mange schemes, mange... langsiktig planlegging. Også, ja, det var noe av det som var kvaliteten med å ha å være så produktiv og spille inn så mye musikk. Så det var jo de første 3 albumene mine, så var jeg hele tiden nesten ferdig med et album når det første albumet kom ut, på en måte. Så det å bare ha det at du er litt i forkant, det var jo utrolig viktig, sånn at når det først ble litt action og ting skjedde, så kunne du følge det opp jævlig kjapt, og så kunne du følge det opp igjen neste gang, og så det var jævlig viktig. Men nå jobber du ikke sånn lenger? Nå er det mer ferdig rett før, eller? Nei, altså jeg kan ikke avsløre alt mulig, men jeg, men men ja, nei, jeg tenker jo langt fremover. Det må jo gjøre det. Du må være litt i forkant. Og jeg har jo visst liksom at jeg skal spille, for eksempel neste sommer skal jeg spille på Bergenfest. Og det har jo, altså, egentlig så skulle vi gjort den gangen for jeg vet faen, 2-3 år siden, liksom. Men, også skulle vi egentlig gjort den i sommer. Men da vet jo jeg at, igjen, sånn som med Spektrum, at det er ikke noe vits å gjøre den da, når du ikke har ny musikk ute. For det du, altså liksom, du bruker jo konserter, og du bruker jo liksom de øyeblikkene til å gjøre musikken viktigere, eller liksom lage de store øyeblikk rundt musikken din. Så det gjelder jo liksom å stable opp sånne ting for å gjøre opplevelsen gøyere for alle sammen, for publikum og for deg og for alle som jobber med det, og ja,
Så. Og det er jo sånn som du snakket om i sted, at det er jo kommet noen veldig bra utgivelser i denne her perioden som mest sannsynligvis ikke har blitt så stor som de kunne, fordi det har ikke blitt soundtracket i livet til folk på samme måte. Det har blitt soundtracket til... Ja, men enkeltlåter har blitt... det er mer det at det er sikkert noen, mange sånne soundtrack-sanger, men som album så er det en veldig dårlig tid å gi ut på, liksom. Jeg føler jo det med Stig så, og Sess, blant annet. Nettopp, sant? Og det... der er jo det at jeg har privilegiet til å vente så lenge. Ja. Og det er jo ikke alle artister som på en måte har liksom den muligheten. Men jeg har jo, altså, jeg har jo heldigvis et slags forsprang som gjør at jeg kan ta tiden i bruk og ta og vente litt. Og, du kan si til Bergenfest, vi tar det neste år i stedet for. Ja, altså jeg vet jo også at de er jo kjempefornøyde med at da kan de ha Karpe, og at jeg tror ikke sånn at de ble eller liksom det ble fort enighet der. Jeg tror ja, de ble nok glad for at det ikke passet uansett. Gershon er på en måte vår sånn mellommann, for det er sånn hver gang jeg tenker sånn, jeg lurer på hva Lars gjør om dagen, så er jeg veldig ofte i nærheten av Gershon, så jeg bare Gershon, hva skjer? Og så kan han si sånn, nei, han og Lille G er i studio, det blir jævlig bra, jeg har hørt noen låter, ok, fett, da kommer det noen greier. Og så hadde han også en sånn kommentar, sånn, ja, nå spiller vi spillejobber igjen, og nå har Lars fått seg stylist, og nå er det voldsomme greier og sånn, og, men jeg skal gå i det jeg går i. Ja. Nå har jeg ikke et konkret spørsmål, men jeg har bare lyst til å utforske litt sånn, hva det gir deg som artist og kunstner og... Det gir meg mye mer tid. Altså, det er jo helt tåpelig at jeg skal gå og finne alle klærne mine selv. Jeg er jo en artist. Altså, artister har jo stylister. Det er jo en del av liksom... Det er jo en del av privilegiet. Altså, det er jo helt tullet at jeg ikke har gjort det før. Men tenk deg, sånn hver konsert så må du liksom... legge opp en outfit og sånn. Og for 10 år siden så tok jeg på en måte stolthet i at ja, jeg hadde No Stylist før, 6 år før den No Stylist-sangen kom. Yeah. men altså shit, jeg har 2 kids, sant? Jeg har ikke tid til å være min egen stylist nå. Jeg har nok med å klä på de. Apropos. Det er vanskelig nok å klä på en 5-åring, sant? Han kan jo klä på seg selv, da. Men du må ennå kjøpe klærne. Jo, nei, men det er bare fordi det er jo der hvor kanskje du har utfordret litt stereotypier, og det er jo ingen tvil om at både Stig og Karpe og en del andre har det også, sånn at det er ikke noe sånn unikt, men du har jo de er masse mer enn meg. Ja, det vet jeg. Masse mer stylist. Ja. Jeg er ikke på fornavnet med noen av dem, men der også er det jo, jeg synes det er fett da, at du har altså sånn, ja, pushet litt der, fordi når du kom opp, så var det jo som alle andre. Jeg legger ikke brudekjolen selv, jeg har lyst til å liste deg. Shout out, Alva. Men du har jo hatt noen sånn ikoniske øyeblikk, alt fra liksom få tilbake turtleneck til å kjøre bollesveis på en måte. Ja, det var meg. Det var all me. Jeg har bollesveis, all me. Men føler du at det er en viktig del nå av deg som artist? Den der å... Ja. Eller kan du nå bare kjøre dipset light looken igjen, og så er det... Altså... Ja, du skal ikke se bort fra at den dukker opp. Nei, altså, men det visuelle er jo en stor del av liksom av det som er gøy. Og, altså, så du vet ikke hvor tid håret faller av, sant? Så nå prøver jeg bare å få ut liksom få ut lengden og før det blir liksom tynt i rekkene liksom. Ja. Så, nei, ja, men nei, det visuelle er jo alltid det er jo det ja, det er jo en del av pakken, absolutt. Og da er det gøy å liksom jobbe med noen som brenner for det, og som er liksom superinteressert, og synes at det er kjempegøy. For det er jo vanskelig, å være like mye på alle delene av det som er liksom pakken i det hele tatt, liksom.
Ja, nei, jeg synes det dritt. Men det bare, jeg satt også og tenkte sånn, når det kommer til par av kretsen din av om det Gishon eller Leo eller sånn, så er liksom i andre enden, så er det bare, ja, det bare en gøy kontrast der. Ja, ja. At jeg humrer mye av dems reaksjoner på valgene. Ja, og jeg skjønner. Det synes jeg det var noe funny greier på Findings. Så Leo, blikk til Leo. Men det må jo være litt sånn, for jeg opplever deg også litt, at du har et lite... Altså, han trodde det var Aurora Aksnes. Men, ja, men det slår meg at det synes du er ekstra gøy. Ja, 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 det var... Det er bare funnet. Ref, de ekstremt morsomme promovideoene for... De ser jeg på et par ganger i året, promovideoene for den dansevideoen. At... Ja, fan. Det er Reacts-video, man. Ja. Du var tidlig ute med Reacts. Tidlig på den. Du har jo også vært flink hele veien til å bruke det humorelementet ditt, og liksom, hva skal man kalle det, skuespiller og kreative elementet. Og du lagde jo den... Ektemann. Ektemann, ja. Det var jo sånn prelim til... Litt skuespillerting du har gjort i etterkant. Ja, det var på en måte første gang jeg egentlig gjorde skuespill og var foran kamera sånn ordentlig. Så det var jo en slags sånn her skuespillerskole. Ektemann er jo en, det er jo på en måte min måte å by på privatlivet og by på meg selv. Selv om det ikke er liksom et ekte privatliv, men det er jo en slags sånn her serie som Der vi egentlig gjør det samme som alle sånn Tone Damli, og, eller på innsiden av reality. For de driver jo i scenesetter liksom sin hverdag. Og så hadde jeg lyst til på en måte i scenesetter min hverdag. Mm. Men det er bare mye mer regissert, eller liksom fiktivt det vi lagde da, egentlig. Men samtidig så er det kanskje mye mer ekte også. Fordi at vi har lagt mye mer intensjon i det. Eller liksom. Så, men hva er motivasjonen din for det? Altså, det er jo en ting, men det der med å utforske skuespiller og leke med det formatet? Ja, nei, det er jo... Jeg ser jo egentlig på meg selv som i tillegg til å være en musiker, så er jeg en eller annen slags visuell, eller... Ja, en del av rap som jeg ikke har skjønt før nå siste årene, er jo det at det er jo skuespill. Ja. Det er jo liksom... Du er jævlig god. Når du har den triste sangen, så du har ikke... Eller liksom, du prøver jo å gjøre stemmebruken etter hva sangen handler om, eller liksom hvem du snakker til. Eller, det er jo et nivå av skuespill, liksom. Eller av voice, av liksom... Du gjør jo forskjellige karakterer. Og det, du hører jo når eller du, noen rappere, du kan jo høre, du kan se for deg hvordan de ser ut når de sier akkurat det de sier på en måte med den, det tonefallet eller den innlevelsen eller liksom den ja, den måten å si noe på, så det skuespillet der, det er jo noe som jeg har liksom øvd på jævlig lenge. Og så var det liksom prøve å få det foran kamera og få hele kroppen med og få hele, eller liksom ja. Og det, ja, det er jo det, ikke sant? Rappere, men det er jo å utforske noe av det samme som jeg synes er gøy å stå foran mikrofonen med, eller liksom, det er jo å uttrykke seg selv. Så nei, det er interessant det. Og så er du veldig god til å Det er litt trollig i deg. Du er veldig god til å fucke med folk med steinansikt. Ah, ja, at det tar litt tid å skjønne kødder du eller kødder du ikke nå. Ja, det er vanskelig. Jeg prøver å bestemme meg av og til. Bare, av og til så er jeg bare helt tregg. Bare lurer på hva jeg egentlig synes om dette, denne situasjonen. Men det er jo kjempekvalitet i skuespillet. At, ja, er, at du greier å bare stå der liksom. Så det skjønte jeg etter en stund at
Jeg får bare lade seg ingenting. Eller liksom, du får, ja. Men jeg tror jo at, ja, nei, jeg tror at så lenge du greier å slappe av, til synlaten i hvert fall foran kamera, så kan jo du spille. Eller liksom, du, det er jo bare å se den andre personen i øynene og ta det derifra. Eller, ja. Og nå har du jo gjort, du var jo, tok imot et pass i Jordbrukerne, og så... Ja, spilt politi. Ja. Passpoliti. Og så var du i Verden er min, som på en måte kjentes ut som... Ja, det var jo... En reality-serie fra... Kunne vært en vanlig uke i Bergen. Der fikk jo jeg heldigvis en rolle som var lett å leve seg inn i. Å spille en produsent i et studio er jo... Jeg har jo sett som... Eller... Det er jo egentlig bare å sette seg i den andre stolen, ja. Og ha de samtalene som jeg har hatt med mange forståelsesfulle og sympatiske produsenter. Men det er helt seriøst, det er jo liksom, jeg har jo bare tatt liksom det jeg har sett Frode og Tommy eller Poppa Lars, eller liksom bare sånn samtaler om, eller bare, jeg har jo vanvittig mye erfaring med hvordan produsenter er, liksom, så det å liksom bare sette seg i den andre stolen og skru opp en bryter og skru ned noe greier, det var bare kjempegøy. Men jeg har jævlig lyst til å gjøre andre roller, liksom. Ja, fordi det er det jeg skulle si, at du har på en måte, ok, politi var kanskje ikke veldig nærme deg, men den måten du var politi var jo et hint av deg. Jeg må på en måte komme, ja, jeg må komme litt ut av meg selv. Må spille. Men det er jo det at det er jo improvisering veldig mye, liksom. Ja. Så det er jo da, når det, ja, når det er improvisering, så blir jo da blir det fort meg. Så er det veldig gøy nå som det er alle rappere, skuespillere. Ja, men det er jo naturlig. Men det er jo en sånn, det er jo den verden som åpner seg opp, og det er jo, jeg har jo på en måte, i den langsiktige planen, så er jo definitivt det å liksom å utforske den delen med serier, TV, film, det er jo det som kommer til å skje neste 10 årene. Jeg har lagd en film som vi venter litt med å se hva vi skal gjøre med. Og så holder vi jo på med noen visuelle greier til platen som også involverer skuespill og sånn, som vi skal gjøre nå i desember. Så det er jo... Jeg ser jo det som en verden som jeg kan på en måte... bruke mye av det jeg er god på fra før, og lære nye ting samtidig, sånn at jeg slipper å lage det samme albumet om igjen og om igjen og om igjen, eller liksom. Ja. Og kan få kanskje litt kreativ input. Ja, og du trenger også liksom avveksling og gjøre andre ting. Og, ja. Så det er jo noe jeg jobber på en måte i det stille med, sånn å finne finne ut hvordan jeg kan bruke pen min, men også liksom skuespiller, eller, ja. Skuespiller og produksjon og alt det jeg synes er gøy. Å gjøre det til jobben sin, på en måte. La oss snakke om albumet. Mm. Hvorfor navnet Vintage Velour? Det er egentlig mest fordi jeg vet ikke hvorfor jeg sa det sånn, velour. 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 Ja, men det er litt dumt at det liksom staves som velour med O-U-R. Men da blir det like mange bokstaver som vøla. Så hvis du setter velour og vøla opp etter hverandre, så ser det nesten ut som samme ordet. Men egentlig, så de bare kaller meg velour. Fordi at det var en eller annen dame som en gang... Kanskje det var liksom på SAS eller et eller annet sted der du leser opp navn, så var det liksom Lars Velour, Lars Velour, kan du komme? Lars Velour. Og så synes vi det var et veldig fett navn. Så Vintage Velour er vel egentlig, det er bare vintage vøler. Har du blitt vintage? Nei, platen er vintage vøler. Ja. Eller liksom, jeg føler den samlingen av låter, det,
det, ja, for du det, føler at det er litt sånn tilbake det, til start, eller ikke start, ja, men tilbake til greiene, eller ja, tilbake til stripene. Det, ja, jeg føler ut, jeg håper jo at det ikke er liksom sånn repetering, men jeg føler jo at at det er å plukke opp igjen tråden, på en måte. Men det var jo rett det jeg sa i sted, at jeg tror meg, at jeg gjør, det gjorde at jeg synes at jeg likte skiva veldig godt, fordi det føltes ut som jeg fikk det du ikke evnet å gjøre for x antall år siden, fordi du ikke var der i livet, ferdigheter, det gjorde du nå. Så jeg fikk på en måte vite hvordan Lars Vaular høres ut, om han føler, er komfortabel. Og, jeg føler det er noe tidløst med skiven da, på en måte. At det kunne, en låt jeg kunne vært fra liksom 2012. Eller liksom. Men samtidig så er det... Ja, men i en positiv. Ja, alt er positivt. Altså, jeg selger den platen 100%. Jeg går god for dette produktet. Det å lage tidløs musikk gjør jo at du også kan pushe den et år. At du kan, ja, at du har... Det, jeg tror det er alt for mange som lager musikk som vi må slippe det til høsten, fordi det er ikke relevant i våren. Ja. Og hvis man lager god musikk, så kan man jo bare... Og det føler jeg også, når, hvis jeg gjør et veldig godt intervju, så er jeg sånn, jeg kan sitte på det til våren, fordi den samtalen er like god da som den er i dag. Og det er jo mitt mål med det jeg gjør, er å prøve å klare å lage og ha en sånn samtale. Mm. Og det følte jeg at du klarte med den skiva her, at... Ja, fan, takk for det. Det er jo en ambisjon og et mål å liksom lage noe som står tiden, eller tåler tidens tann. Så, og det er jo, men jeg tror at titelen kommer litt av det da, at jeg kunne, eller vi kunne jo gjort ferdig skiven i 2020 hvis det var på en måte tid for det. Ja. Men så har jo, og sangene har, det er flere av de sangene som har gått liksom gjennom mange skifter sånn med produksjon, og plutselig er det en annen takt og en annen BPM og sånn, så de har jo forandret seg masse, men jeg tror på en måte det viktigste er meg som er liksom grunnstammen i det, og som er den som lager ordene og velger liksom stemmen og, ja. En annen ting som jeg tenkte, og det er jo meg, eller det er jo det som er tidløst uansett, det er meg. Jo, men det, ja, og det også var som vi touchet på i start, og bare litt den der Mike Skinner referansen, at det bare føles ut som, ja, å henge med deg på en måte, og det er jo det jeg sitter hjemme og at ja, nå er jeg bare... Men det er jo mye litt sånne pub-vibes. Ja. Vandrehistorier. Ting jeg sier. Men jeg skjønner det. Men det er noen ville låttitler, da. Det må jeg si. At det er jo hele setninger. Ja, pene biler brenner penere. Ja. Det er bra titel. En svær kis i Nissan Leaf. Liksom. En svær kis i Nissan Leaf. Ja, men det er så nesten det er konseptuelt. Sånne, ja, men det er jo liksom sånne ting du prøver å finne og bygge et album ut av, så ser du liksom at, jeg har sett de her titlene ser bra ut etter hverandre. Ja. Det, altså, det trenger ikke være mer komplisert enn det, men liksom jeg leter etter liksom tråder til å bygge ting sammen med liksom, men så dette albumet er jo, det handler jo en del om biler, at det er forskjellige biler, for jeg har spilt det nå på Økan, så egentlig så er det et slags sånne, en tribute til Økan som sted. Ja. Det er et sted der gamle bilverksted og masse forskjellige bilopphøggeri og liksom, det er også der de bilene blir tauet, så havner den der. Ja, så jeg har vært der og kjøpt bilen, ut noen biler. Det er mye sånne ting, så, og byggeplasser og sånn. Egentlig så er det et sted som sånn, visuelt, det minner meg jævlig om Åsane, der jeg vokste opp. Det er liksom, der hvor jeg bor. Og, så, parkeringsplasser og fotball, eller du hadde jo fotballbanene bort på Valle og sånn før du kommer til Økeren. Men alle de der, det der området der, det ser liksom ut på en spesiell måte, så det er liksom
Pene biler brenner penere. Svær kris i en Nissan Leaf. Det er jævlig funnet når låttitlene nesten rimer seg imellom. Ja. Kun legenda i min kalender. Må ikke glemme den. Albumet er på en måte en slags tribute til Økeren. Som minner deg om Åsane, fordi du har lagd en skive som minner deg om gamle dager. Jeg mimrer på en måte og i mitt eget liv på grunn av hvordan jeg ser liksom, for hver gang jeg går til studio så går jeg liksom gjennom en bydel som der du ser liksom hvordan det endrer seg, det går fra liksom bilindustri som blir lagt ned, eller fabrikker som blir lagt ned, og så blir det byggeplasser, og så blir det boliger til barnefamilier, som også er liksom mitt liv da, der liksom jeg går fra liksom å være på tomme parkeringsplasser til å liksom få en familie og leve liksom i en sånn her strømlinjeformet hverdag på en måte. Så jeg ser jo på en måte som Økeren som et slags sånn her bilde på livet mitt, og at sangene jeg har lagd og musikken, de har liksom de forteller da om Økeren i endring, som går fra å være liksom sånn fabrikksted og bilsted til å bli liksom sånn familievennlig og sånn, og det er jo litt det jeg føler reisen min er også, da. At jeg går fra å være en sånn diesel forurensende toxic person til å være til, Nissan Leaf. Til en Nissan Leaf på en måte. Jeg ble bare satt ut når du sa at Vintage Velour er like mange bokstaver som Lars Verland. Det var bare der jeg tenkte. Ja, for bare, egentlig, ja, egentlig ville jeg kalt albumet Vintage Velour, men bare en U. Fordi at jeg sier liksom Vintage Velour. Ja. Jeg sier ikke velour. Nei. Ja. Selv om det er en viss allure. Og det er jo Lille G som har produsert skiva. Hva er det som funker så godt med dere to? Og vi det er jo litt av et comeback på en måte. Vi har jo aldri liksom egentlig lagd musikk sammen, men vi har veldig like musikalske referanser og liksom innfallsvinkler. Så, glad i Østers. Ja, han er jo glad i vin, tennis og Østers. Men det er jo på en måte å det å lage musikk føler jeg, eller liksom, jeg liker å jobbe med en produsent ganske mye, eller ikke så alt for mange i hvert fall, sånn at du kan liksom lage noe særegent sammen. Og med han så er jo det en person som jeg egentlig har kjent i 20 år, men aldri laget musikk sammen med, så jeg tenker at mange av våre ideer fra 20 år siden har på en måte endelig fått liksom komme sammen da. Så det ja, og han er jo også en sånn super allsidig produsent og er inspirert av masse forskjellige greier liksom. Så, ja, for det også ja. Tenkte jeg at og jeg merker hvor mye jeg tenker når jeg hører på musikk, det er litt forstyrrende, men at i og med at det kjennes også ut som jeg får høre Passit Lille G produsere en rapskive med de ferdighetene han har i dag, på litt på samme måte som jeg føler at jeg får høre deg rappe, at gjør noe, som du sier, en vintage utgivelse, men med de ferdighetene man har i dag, og det også følte jeg med han, at nå får jeg høre det han kanskje prøvde på når man begynner å produsere, eller jobber tidlig da, når man på en måte gjør mye mer basisversjon av det man kan i dag. Jeg tror veldig på det at jeg ser en verdi i at han vet hvem jeg var for 20 år siden. Eller liksom at det ikke er noe jeg må forklare til en produsent på en måte. Eller liksom, det er veldig betryggende å og på en måte ha en eller annen sånn her uuttalt felles forståelse av hvor vi har vært og hvor vi skal, liksom. Ja. Eller kanskje ikke hvor vi skal, men i hvert fall hvor vi har vært, liksom. Han skjønte også denne historien din. Ja, jeg vet ikke, men det er ikke alltid så viktig å forstå det. Men du må bare late så du forstår alt. Og så, jeg må også si at jeg elsker jo låta med Angelo, fordi at jeg synes det er også bare, det er litt
der fikk jeg litt samme følelse som når jeg hører på de flyslåtene, at jeg tenker sånn, ah, det bare så noe befriende med bare to flinke folk som har gått til studio og gjort noe fett sammen. Ja, det vibes, sant? Det vibes-låter. Og remixen, da kommer den? Ja, det blir spennende. Ja, hvem synes du, hvem skal vi verve? Ja, det godt spørsmål. Ja, du kommer, du kan si det etterpå. Ja, jeg kan tenke litt på det. Men, ja, men jeg koser meg veldig med å lese det kommentarfeltet med alle forslagene. Ja, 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 det mye bra det. For de som ikke skjønner, så har Lars spurt på Instagram hvem burde remixe. Jeg liker at jeg på 1 time og 38 minutter ut i podcasten begynner. Hvor langt har du kommet på spørsmålene, tror jeg? Ja, halvparten. Ja, men så bra. Når jeg begynte å gjøre podcast, så, det her en sånn referansepunkt på hvordan jeg i dag gjør podcast. Fordi jeg husker ikke om du mest sannsynligvis tekstet eller skrev et eller annet sted, at det ikke var ringe, men at du sa, Marius, du må slutte, og så forklare ting vi alle sammen vet. Fordi når jeg begynte å gjøre podcast, så gjorde jeg litt sånn som man gjør på radio, at ja, for de som ikke vet, så er så begynte jeg å forklare, og så sendte du en melding, og så var du sånn, det er dritirriterende at du gjør det. Alle som hører på en YLTV-podcast vet hvem alle disse folkene er. De har allerede trykket seg inn, liksom. De vet jo hvor de er. Så til alle der ute som ikke skjønner halvparten av hva vi snakker om, grunnen til at jeg ikke forklarer det, er for det er den impacten Lars tydeligvis har i livet mitt. Det er noen sånne... Du har pekefingeren i livet mitt. Fæl fyr. Nei, men det er jo noen ganger at det er folk jeg respekterer som sier noe som jeg bare, faen, det var bra. Du har den effekten på meg, Lars. Ja, det er bra. Jeg er ikke fortsatt på hver podcast. Ja, det er jo 2 av 4, da. Så jeg gleder meg til at jeg får feedback på utlendingsnemnda, og skjønte du. Jeg har masse notes til skjønte du siste episode. Men jeg liker den, skjønte du, jeg. Ja. Det er Nasseris monologpodcast Susanne, med gjester. Han holdt på å få seg inn på første episoden, men jeg tror ikke sant han er melding. Men han har blitt jævlig mye bedre, fordi nå er det veldig smooth sailing, og veldig, jeg synes det var veldig gøy å høre på. Ja. Og de alle har jo blitt kjempeflinke. Det er jo også en podcast som dukket opp i mangelen på omtale av musikk, at du merker at ja, ta Johnny Onkel P slapp album nå, veldig, og ingen omtaler det. Ja, veldig gøy å bare høre noen snakke om den platen, liksom. Det er veldig bra. Så du gleder deg til diskusjonen? Ja, jeg tenkte, oh shit. Du sa jo det der at du synes det er spennende nå å slippe et prosjekt og dra på turné post korona, men hvordan synes du det er å skulle liksom gå ut der og promotere musikk og være, altså sosiale medier bare fra februar til nå, er ikke det samme. Altså Instagram har blitt Facebook, og TikTok har blitt Instagram, og det er liksom bare, alt har endret seg totalt bare på et halvt år da. Hvordan synes du det er å forholde deg til det? Det er jo spennende. Ja. Det... Men jeg tror at uansett hvilke liksom kanaler eller medier eller liksom plattformer, så handler jo det er jo samme, altså liksom det viktigste er jo produktet og at det er intensjonen bak det du gjør. Ja. Så jeg tror at det akkurat, eller liksom så lenge du har det, så har du i hvert fall utgangspunktet. Og det føler jeg at jeg har, så sånn eller så gjelder det på en måte mest å bare få hjulene i gang. Jeg opplever jo det folk liker på TikTok som et motsvar til at nå har unge mennesker levd med Instagram i mange år, hvor alt er kurert, polert, og at det man setter pris på nå er at noen står opp med morgensveis og bare trykker svar på denne kommentaren og lager et svar. Det virker i hvert fall, så det er det som er mest liksom interessant for, eller liksom som folk flest sjekker ut. Det er liksom det, men til og med der så er jo det sånn helt rare nisjer liksom. Altså du har jo sikkert science TikTok som bare, eller liksom du kan jo sikkert du kan skrive noveller, det
det gjelder jo egentlig bare å ha gode ideer, og det jeg ser på som den største utfordringen er at du må ha jævlig mye, og du må oppdatere hele tiden, fordi at det er noe bare get hand for det, vet du. Nei. Og vi har allerede vent oss til deg på Instagram. Altså, vi har jo allerede vent oss til måten du bruker Instagram, at det kommer et bilde i, sant, i Once in a Blue Moon. Det er jo, men på en måte største utfordring er jo å liksom gjøre masse hele tiden. Sånn som altså, vi snakket om tidligere med at jeg trenger tid til å gjøre et album ferdig. Jeg trenger også tid til å gjøre en sosial mediepost ferdig, eller liksom ting tar jævlig lang tid. Og historisk. Sånn sett, så det er jo liksom sånne ting som jeg bekymrer meg for, bare sånn her, at mine grunnverdier og min måte å gjøre ting på er egentlig motstrøms til hva liksom for eksempel utviklingen er, eller liksom alle, hvordan sosiale mediene er. Det er liksom hele, det er kvantitet i stedet for kvalitet. Og det er jo en kjempeutfordring for meg. Men samtidig da, kan man jo fort også dekke et gap i markedet da. Det er jo for eksempel Tøyen Holding, opplever jeg som deres suksess, opplever jeg som at folk bare, for faen så deilig med et sånt prosjekt, når alt annet beveger seg i det hamsterhjulet, på en måte. Ja, ja, 100%. Men samtidig så har jeg også tenkt at sånn historisk hvordan du har promotert skiver, er jo når du begynner å slippe promovideoer og sånn, så har det, ja, du har lært å danse, eller at du har lagd kortfilmserie, eller ting som er veldig, veldig kurert, og det er jo ofte det som fungerer, for eksempel på TikTok, dårligst, fordi jo mer polert det er, så jo mindre passer det inn der, på en måte. Ja, det er sant. Og at det der å skulle by på seg selv, er jo også det du har holdt igjen på, så det er ikke, det er jo for folk bygger seg opp og bare har null filter og utleverer og bruker det som dagbok, og det, så derfor var det interessant å høre hvordan, hvordan passer du inn i den matrixen? Ja, det er som er det store spørsmålet. Eller liksom men du må finne ut hvordan de tingene skal funke for deg. Men igjen, så altså, det er jo ikke alt du trenger å være med på heller. Eller liksom Men sånn sett så har jeg også opplevd det, fordi de tingene man nå sier om TikTok, det sa man om Instagram også. Du må poste hyppig, du må være sånn og sånn. Og det er jo ikke noe tvil om at det har funket for deg å være en motsats til det. Og at jeg ikke skjønner halvparten av de poster. Nei, men det handler jo litt om hvilke del av publikummet du skal på en måte henvende deg mest til. Ja. Men jeg tror at altså, de jeg allerede har, de går jo an å henvende seg til på noenlunde samme måte. Men så er det om hvor langt du skal gå i å liksom prøve å få nye litt da. Eller liksom. Men jeg tror det handler, alle de tingene handler om å vise personlighet. Men tenker du noe på det, å nå nye? Ja. Er det noe du har en plan på, eller tenker du at det skjer om det skjer? Jeg prøver å tenke mest på produktet, men så du må tenke litt på publikum også, eller liksom. Men du kan ikke tenke for mye på det. Nei. For da blir ikke du deg selv, eller liksom. Instinktivt så tenker jeg ikke på. Det er jo fort gjort å get lost in the matrix, at man begynner å navigere seg etter. Men jeg føler jo det er litt sånn ukomfortabelt når du spør sånn, hvordan passer du? Og jeg bare, ja, jeg vet. Jeg vet, det er vanskelig. Men jeg tror ofte at jeg spør andre, for jeg sitter og tenker på det samme, at sånn her, et sånn type spørsmål er en form for, har du et svar? Ja, nei. Og jeg også lever jo av å putte ting ut på sosiale medier, og ofte sosiale medier er sikkert per definisjon er for gammelt til, eller
at jeg må sitte og følge med på trender og sånn, og så la oss si da, når jeg putter ut det intervjuet her, så skal jeg klippe TikTok-versjoner av ting du har sagt, og så er det veldig fort gjort å ta... det blir ikke kort format i hvert fall, men jeg tror at det er veldig fort gjort å bare ta det mest provoserende, eller mest out there, og så bare, fordi da får man den kjappe payoffen, og så må jeg sitte og, ok, hvordan kan jeg vise hvem du er utenom å bare ta edgy ting, eller vi er mange som prøver å finne ut av det. Men akkurat der så er jo, altså jeg er jo helt innforstått med på en måte at det er sånn man gjør det, eller liksom, og det de reglene, eller liksom. Men er det regler, eller det jeg kanskje skal bli frem til? Nei, men det er ikke sånn, men altså regler, altså de det er jo liksom verdens eldste triks at du tar en liten provoserende del og så lager du det til overskriften, eller ja. Liksom det er jo akkurat sånn som aviser blir solgt liksom, det er jo det samme, men ja. Men tilbake til den tanken om at liksom, det er ikke spesialeffektene som det handler om. Det, for meg så må jeg på en måte holde øynene på det at det produktet så er det viktigste, og før så var det tabloide, liksom. Men nå er det... Men der også hadde jeg en samtale nå nylig, hvor vi snakket om hvor den jeg snakket med sa at man må ikke glemme at det er liksom tekstforfatter, at man kan fort tenke at det viktigste er en TikTok-trend eller eksplosjonene, men at når du ser hva som fungerer nå, altså de, ta Marstein eller Undergrunn da, så er det jo på en måte tekstuniverset og tekstskrivinga at the end of the day som gjør at men, ting får traction. Jeg mener at det er identitetene. Ja. At du ser disse unge guttene, og alle har lyst til å enten være på fest med dem, eller... Og så er ikke de så farlige heller, liksom. Så det er liksom... Det er chill. Alle kan være med og ha det gøy. Ja, det er liksom, white boy boyband season nå. Ja, men det er jo det, liksom. Det er jo en grunn til at... Ja. Altså, de... Det er jo på en måte en identitet som du kan henge deg på og kjøpe, liksom. Og det er det som gjør det interessant. Eller, men liksom. Og at liksom, jeg tror også det der at å skrive tekster og ha fokus, det er ikke noe tvil om at de har fokus på det, på lik linje som hvem er det som er på topp i dag? Jo, det er Karpe, det er Stig Arif, det er Vævlar, det er jo folk... Men det er jo ikke de der rock boysene. De har jeg hørt er jævlig populære. Men de skriver noe helt... Det er dårlig vers, men de der hooksa er jo umulig å få ut av hodet, da. Ta meg selv og være 37 og... Men de der Balenciaga, de synes jeg har... De har noe på engelsk. De hører... Men så var det noen andre også. Det, ja. Hva var det de heter? Beethoven, tenker jeg. Ja. De var litt fete, da. Ja. Men hvem er det som gjør deg gira av liksom... Av typ... UG-generasjonen eller nyere artister? Altså det er jo Sia Bong da. Ja. Sia Bong er jo, han liker jeg. Han er, og Jams, han liker jeg. Og så er det liksom Jonas Benjob, men det er på en måte en sånn generasjon over, føler jeg. Det synes jeg ofte er, at du som er så tekstbasert og så god, så synes jeg det alltid er, da er det automatisk en eller annen sånn forestilling om at du skal bare like folk som lager det samme som deg. Det synes jeg for eksempel er veldig gøy med Sess og B-Boy Myhre. Jeg vet ikke om noen som hører på så ignorant musikk som de gjør, og så lager de. At jeg tror folk har en tanke om at de hører på. Ja. Men jeg liker begge de også. Men de er jo et... Eldre. Ja. Men ja, nei, jeg liker jo... Det skal veldig mye til for at jeg liker noe som... Jeg vet ikke, som ikke har personlighet. Og det er det, jeg liker veldig godt personligheten til Sia Bong. Den stemmen og personligheten. Men også bare ting som skiller seg ut. Altså, det er ingen som har den stemmen som han har, liksom. Så det synes jeg er jævlig fett. Og litt sånn unike karakterer. Og så han virker jo bare som en... Altså, han har et smil om munnen, liksom, når han rapper, og det hører du på en måte.
Og det, ja, det liker jeg. Men det er jo litt. Og Jonas er jo liksom en sånn fyr som skriver jævlig bra, som bare, og bare rapper jævlig bra. Oscar Blasson, han liker jeg veldig godt. Han synes jeg også liksom greier å kombinere det der, og ha en personlighet, og å rappe samt, eller rapp, altså. Han er flink å rappe. Og variert, og kan på en måte gjøre. Sånne som de to er jo så god til så mange forskjellige ting, at utfordringen blir nesten mest å bestemme seg for hva du skal gjøre, liksom. Men det føler jeg at de har funnet veldig sånn siste året, eller årene. Så, ja. Men det er jo det er mange rappere der ute, da. Men det er jævlig mange. Og så er det liksom sånn F.Y. Stax, stemmen hans er bare alt for kul, liksom. Ja. Det er det han heter, sant? Ja. Ja. Han har jævlig kul stemme. Men der er det også liksom, kanskje noen år så finner du mer noe, ja. Ja, han er jo 17 år. Noen andre ord, på en måte. Ja, men det er jo litt sånn som vi snakket om, ja, i mitt intervju med han også. Ikke begynn med hva vi gjorde når vi var 17, liksom, sant? Så det er jo... Nei, og veldig greit at ikke YLTV fantes da. 100%. Veldig bra. Nei, men takk for intervjuet, og så får du komme tilbake. Takk for at du kom med. Stiller alle de andre spørsmålene. Ja, ja. Ung, hei, gateflamme.